se. Hva gjorde jeg av arket? Ok, så hvis vi på side 27, sånn som vi så på i forrige time, så ser vi det, så vi helt enige i at det å gå den ene veien er fryktelig mye vanskeligere enn andre. Og den vanskelige veien skal vi bare gå stort sett bare i tre eksempler i det kurset her. Og det er de eksemplene som er på prosjektøren nå. Det er bare disse setningene der, kvadratsetningene og konjugatsetningene, som vi ønsker at vi skulle kunne gå den vanskelige veien. Så i den grad det er pugging i matte, så pugger dette her. Men som sagt, det er egentlig ikke pugging. For hvis vi ser på dem litt nøyere og bruker stirremetoden omtrent, så ser vi at ok, her er det en pluss. Den faktoriserte formen, så er det en pluss. Og når det er en pluss, så betyr det at da er kryssleddet også positivt. Da blir begge de to, Arne og Bjørnar, positive. Når det er negativt her, så er det også negativt her. Og når det er en mix mellom produkt, altså mix mellom fortegn, så vil kryssledda kansellere hverandre, ta liv av hverandre. Og den lille drapshistorien der, ikke til å si, kan vi bare huske på. Og da husker vi hva faktisk resultatet er. Og vi kan også forstå det hvis vi bare utfører regninger, men det gjør vi ikke hver gang. Ok, da skal vi ta et lite eksempel til helt nederst. På faktorisert form der. Vi fikk også et forespørsel da, om å ta andre eksempel enn det som står i kompendiet, så da gjør vi det. Og her vil vi ta et eget eksempel da, her nede. Helt nederst på 27, et veldig lite kort eksempel. Så hvis dere bare får låne oppgaveheftig, for det var et eksempel der som noen ville ta. Så hvis vi tar nederst på 27, så tar vi et eksempel som var det her, eksempel, side 27, og da tar vi 2x i andre pluss 16xy pluss 32y oppøyd i andre. Dette skal vi faktorisere, og da skriver vi sånn faktorisering. Faktorisering. Da vil jeg at dere skal bruke 10 sekunder på å nistirre det uttrykket der i senk. Og for å hjelpe dere litt på vei, så skal jeg ha det her oppe på prosjektøren. Så kan dere fortelle meg om dere begynner å lukte noe her, eller kjenner en lusa på gangen. Prøv å stirre det uttrykket her i senk. Hva er det som slår dere? Kvadratsetninger, ja. Hva som gjør at du ser etter kvadratsetninger? Ja, da har du et kryssledd. Du har et positivt kryssledd, ja. Faktisk. Hva slags kvadratsetning kan vi lukte på da? Den øverste, ja. Den første. Ok. Så har vi en sånn toer-greier der, da. Det var litt dumt at den toeren står der. Men 2 går opp i 16, og 2 går opp i 32. Så vi kan faktorisere 16, hva er det da? Det er 2 ganger. Og 32 da, det er 2 ganger. Så her ja, da snakker vi. Så la oss prøve. 2 ganger x i andre, pluss 16 da, som er 2 ganger 8, ganger x ganger y, pluss 2 ganger 16, gange y i andre. So what? Felles faktor, ja. Bra.
For her har vi en toer. Her har vi en toer. Og her har vi en toer. Og det jo felles faktor. Det felles faktor, og hva kan vi gjøre med en felles faktor? Vi kan sette den utenfor hele uttrykket. 2 ganger pam pam. På denne måten. Og setter vi hele toeren utenfor hele dyret. Og hva skal stå inne i parentesen da? Hva er det vi mangler da? X i andre, ja. For det er den vi har derifra. Men toeren er jo utenfor, så den er der. Så det er noe. Men da er det x'en der, og her da, hva er det vi mangler her? Bra, 8xy. Og den toeren der da, den er utenfor, sant? Hva er det vi mangler da? Bra. Men ikke helt i mål enda. For vi skal jo komme dit. Hva kan vi gjøre her da? Ja, vi kan faktorisere 8-eren, for den er... Ja, eller 2 ganger 4 om du vil. Grunnen til at jeg tar 2 ganger 4 da, at jeg lukter jo at jeg skal ha en 2-er først. Ser du det? Jeg lukter allerede nå. Derfor så skriver jeg 2 ganger 4 med 2-eren først. Right? Og her da, hva gjør vi her? 4 ganger 4, ja. Hva er poenget med det? Er du enig i dette her? 16 y i andre, det er det samme som 4 i andre ganger y i andre. Og det er det samme som hva for noe i andre? Fyr i det andre. Right? Ja, men da gjør vi det da. Der. Får se. Jeg tror jeg var litt mer økonomisk med å ta over plassen her. Ærlig. 2 ganger. Ok, den er jo fin. Den er jo, der er vi målet allerede. Pluss. Og så vil jeg ha toeren der. Stjerne en toer fra en åtteren. For jeg vet at jeg må ha en toer der oppe. Så stjerne en toer derifra. 2, og så 4xy, pluss, og så dette der, 4y i andre. Sånn. Hva er poenget nå? Hva er vitsen med det her? Har vi kommet til mål nå, eller? Hva som skjer nå, da? Ok, toeren den er grei, for den er jo allerede faktorisert form, siden det er produkt her. Men x'en vår, den er jo grei, for den tilsvarer Arne. X'en tilsvarer Arne der oppe. 2 ganger. Og hva er... Hva er vår Bjørnar? Hvis vi går hit da først. Nei. 4y, ja. Altså, dette, hele den her, tilsvarer vår Bjørnar. For det skal jo stå på B i andre form, right? Og hva er B'en her da? Dette er vår B. B'en er jo 4y, 4y. Og hva er vår A? Og hva blir tallet da? Så vi kan skrive det her på formen. 2 ganger A i andre pluss 2AB pluss B i andre.
Right? Er dere enige i en overgang derfra til dit? For hva er vår? Men gitt det der, hva sier kvadratsetningen da? Og det her er den ene gangen vi skal gå den vanskelige veien. Hva er det her for noe? A pluss B. I andre. Er det noe jeg mangler her? Totallet utenfor, ja. Så hvis vi vil da, så kan vi forklare denne overgangen med denne overgangen med en kvadratsetning. KV-setning. KV-setten. Så den overgangen derifra til dit, det er dette som er forklaringen. Og nå må vi kanskje spandere på oss og bytte ut x-en, ja. For det er jo ikke av. Dette her er bare sånn mellomledd da, for å kjenne igjen lusa på gangen. Men du må ikke skrive det på deg når du regner ut. Nei, det her trenger du ikke skrive, skrive når du regner ut. Men jeg vil gjøre det slik at vi ser hva vi skal tenke inn i hodet når vi gjør dette. Du får ikke feil om du gjør dette. Men da må vi gå tilbake da. Og se. For hva er annen? Og hva er Bjørnar? Dette er svaret. Kjøper dere dette der? Ok, kan jeg viske det her ut? Jeg har alle fått det med seg. Hvis ikke, så er det også på video. Dette står ikke i kompendiet, men vi skrev det nederst på side 27. Dette var et ekstra eksempel. Og hvis alle har fått det med seg, så bare viske det ut, og dem som ikke har fått det med seg, den kan se det på video i kveld. Brøkkregning. Hvor mange av dere liker brøkkregning? Er dere med? Er dere på nett? Alle? Side 28 i kompendiet. 1, 6, brøkkregning. Side 28. Er det ingen som har lyst til å si med noe? Har dere lært det på ungdomsskolen at du aldri kan dele på null? Man kan aldri dele på null.
Så ska vi skriva upp några extremt viktiga regler i förbindelse med förkortning av brök och det här har vi egentligen lärt om igår och brukt tidigare. Förkortning av brök. Jag har också lärt ett annat ord för det här. Så jag har brukt. Jag vill huska det. Börjar på K. Kancellering. Ja, att vi, nej, det tar liv av en andre, omtrent. Så la oss se på det här. Hvis du har, for eksempel, A ganger C, delt på B ganger C, så hva kan vi gjøre her? Her kan vi forkorte C, eller C kansellere, og vi står her med Arne delt på Bjørnar. Vi kan også gå en andre veien. Dette er forkorting. Vi kan også gå en andre veien at hvis vi har for eksempel A delt på B, så kan vi, har vi lov å dele og gange med samme tall opp og nede. Slik at da kan vi ta A ganger C delt på B ganger C. Og det er utvidelse av brøk. Utvidelse av brøk. Og det her kan vi jo for så vidt forstå, hvis vi for eksempel ser på, bare råkladde litt her. Ja, jeg kan ta det eksempelet etterpå. Men nå skal jeg ta og forklare litt grann. Dette her å skrive på en alternativ måte, som kanskje litt triviell, men som vi skal bruke veldig ofte. La oss kalle denne ligningsstjerne. Og så ser vi C ligningsstjerne. Det er A delt på B. Er dere enige i at om vi har A delt på B, så kan vi gange med 1. Det skjer, da skjer det ingenting. Altså hvis du har for eksempel 7 delt på 3, det er det samme som 7 delt på 3 gange 1. Det er lov. Vi kan gange med en ener uten at det skjer noe. Kjøper dere den? Man er dere enige i hvor at en, det er jo for eksempel det samme som fem delt på fem. Kjøper dere den? Så hvis de satt inn det her da, 7 tredeler, og så ganger i med 5, og deler på 5. Da ser vi at det her, jeg har bare skutt inn en ener, og det er lov. Det er lov å skyte inn enere her og der. For du gjør ingenting da. Det er et godt poeng. Hvorfor skal vi gjøre det her? Det er ikke veldig klart nå, men hvis vi... Men hvis vi aksepterer det nå, så vil dere helt sikkert forstå, for vi skal bruke veldig mange eksempler på det, ganske snart, og da forstår dere det anvendelsesområdet. Så det er viktig liksom, at vi ikke faktisk starter med å spørre hva kan vi bruke det her til, heller spør spørsmålene, ok, nå vil vi forstå dette, og så vil vi kanskje i neste time skjønne at det her kan vi faktisk bruke det til. For eksempel, se på det der faktoriseringsoppgaver som vi så på i forrige oppgave, med Glamox og så videre. Så kan vi spørre spørsmålet, hva skal vi bruke faktorisering til? Hva er vitsen? Jo, et eksempel er jo for eksempel det vi hadde med Glamox, at da kan vi finne når går Glamox i balanse. Altså det å kunne faktorisere, gjør at vi umiddelbart greier å svare på litt større, kompliserte økonomiske spørsmål. Eller, det er oppgaven med potensregning, med eksponentene som vi lærte om. Hva er vitsen, hva skal vi bruke det til? Jo, se på renteformelen,
som vi såg på I forrige time, eller var det I går? Hvis vi kan å regne på potensa, så greier vi å regne veldig mye spørsmål knyttet til rente og det vi kaller finansmatematikk. Så det å kunne de reglene som vi lærte om I går, og skal fortsette å lære med, lære om mer om, da greier vi å løse mange problem innen finansmatematikk som vi skal lære om nå I høst. Så hvis vi først liksom lærer oss det her, så kommer alle eksemplene faktisk rekende på I fjøl. Det var bra vi lærte, for nå kan vi gjøre så mange kompliserte oppgaver innen logistikk, økonomi, revisjon og andre relaterte oppgaver som dere skal ha utover studiet deres. Så jeg skal snart svare på spørsmålet hva vitsen? Hva poenget med å skyte inn enere her og der? Det skal jeg snart svare på. Men jeg vil først lære dere litt kjedelige tekniske, og så skal vi løse mange kule problemer etterpå, både innen bedriftsøkonomi, revisjon, logistikk og andre problemer som vi støter på. Ok? Da skyter jeg inn da, en ener her. Men I stedet for å skyte inn 5 delt på 5, så kaller jeg bare Er dere enige at dette gjelder også 17 delt på 17? Du kan velge hvilken tall du vil, ja. Det helt rett. Kanonbra observasjon. Og hvis vi kaller tallet C for konstant, da, for eksempel. Så hvis vi tar en konstant der, og tar en konstant der, uansett hva den der så det en. Så vi kan skyte inn enere, her og der. Og her setter vi inn da, A delt på B gange C delt på C. Og så kommer det. Den C-en der, den I toppetasjen, og den C-en der, den I kjelleren. Og du I kjelleren, så dessverre da blir du I kjelleren. Du I toppetasjen, så forblir du I toppetasjen. Det betyr at den der går dit, og den C-en der går dit. Så vi kan skrive da N stor brøkstrek I stedet for to små. Så kan vi nå skrive N stor. Da den ene C-en på toppen, og den andre på bunnen. Så da blir det A gange C, B gange C. Nei, du ser ikke nytten av det. Det har du rett I. Men som sagt, nytten, den kommer faktisk allerede kanskje I neste time. Slik at nå skal vi bare lære oss det her. Og det akkurat samme spørsmålet kunne du ha stilt til meg når vi lærte om potensregning. Sorry, jeg ser ikke nytten av det her. Og så timen etterpå så regner vi renteformen. Og så sier oi, vi kunne bruke den som noe allerede. Skal jeg bare gi dere et lite eksempel? Som fra en helt annen verden, men som sier noe om hvordan forskning Og dette helt sant. For jeg driver jo med helt andre ting enn økonomi og sånt til vanlig. Jeg driver som fysiker. Og på 1800-tallet så var det en som heter Michael Faraday, som var den som oppdaget for første gang elektrisiteten. Og han forstod ikke selv hva han oppdaget, elektrisiteten. Men han syntes det var utrolig kult. Men kompisene til en far av deg kom bort og spurte hva elektrisitetsgreia som du har oppdaget. Hva vitsen, liksom? Og samtidig at en far av deg på 1800-tallet, de hadde ikke anelse hva elektrisitet kunne brukes til. Og det verste av alt, han far av deg selv som oppdaget dette der, forstod ikke selv hva han selv hadde oppdaget. Og I alle historiebøker så skrives det om en Michael Faraday som oppdaget elektrisiteten, og så får dere et liv I dag uten elektrisitet. Men kompisene hans sa sånn som du, hva vitsen? Det kult det der elektrisitetsgreia. Det ser jo kult ut, men so what, hva vitsen liksom? Og derfor kan dere komme til meg og spørre, potensregning.
brøkregning, forkorting, faktorisering. Hva vitsen? Og satt det litt sånn ekstremt da, hvis dere skal få Glamox på skinna, eller få hvilken som helst bedrift på skinna, så må dere forstå økonomien, forstå og finne ut når går vi i balanse, og når får vi overskudd. Blant annet så bruker vi da faktorisering for å komme dit, for å kunne vite når bedriften har overskudd, og når vi går i balanse. Derfor så må vi være forsiktige med å starte spørsmålet med å si hva skal vi bruke det her til? For det skjønner vi kanskje ikke før i morgen, men da skjønner vi det virkelig. En liten parallell. For 20 år siden så var det veldig mange som ikke kjøpte vitsen med internett. Ja, helt rett det. Det er faktisk det han sier da, slik at de får det med på videoen. At det var, for en del år siden så var det en del som ikke skjønte poenget med internett. Vi skal bare vise dere da, om vi finner det. Ja, det her sto i Dagens Læringsliv i 1996. Og jeg skal fortelle dere en ting. Jeg er fysiker, og det er det jeg driver med som teoretisk fysiker fra dag til dag. Og jeg har, sammen med veilederen min, så var jeg da den største forskningsstasjonen i Europa, som heter CERN. Det er der de har sånne partikkelakseleratorer som skyter og kolliderer partiklene, som i Genève i Schweiz. Og på 90-tallet og på 80-tallet så hadde de store behov for å overføre store data fra et sted til et annet. Og det var der internett for første gang ble tatt i bruk og ble oppdaget på CERN i Genève, der de driver med partikkelfysikere. Og de hadde ikke anelse om at det var internett de hadde bruk for når de funderte og startet CERN på 50-tallet. Så de hadde ikke peiling på at de 50 år senere skulle kanskje gjøre den største revolusjonen innen data noensinne ved å oppdage internett, som nå er internett slik vi kjenner det i dag. Det er en av bieffektene av det å være partikkelfysikerne på CERN. Og du ser, fra de oppdaget det på 80-tallet, og til og med i 1996, det her er Dagens Næringsliv i Norge i 1996, der oppegående folk, internett er en flopp, det er bare en motgreie som er en døgnflue som kommer til å dø i løpet av et par år. Det er det som står i den teksten der. Så de skjønte, ja, men vi på 90-tallet skjønte ikke betydningen av internett. Da ser du hvor lang tid det tar fra vi oppdager det, til vi faktisk skjønner nytten av en ting. Det kan gå flere ti år. Husk på det at det tok lang tid før Albert Einstein fikk aksept for relativitetsteorien sin. Det var ikke alle som forstod og aksepterte den. Men nå gjør vi det. Og vi kan nå spørre, hva vitsen med potensregning? Hva vitsen med faktorisering? La oss i hvert fall vente til morgen. Og så kanskje vi har mange eksempel. Da skjønner vi det. Men det er veldig gode spørsmål, og det er helt intuitive spørsmål, og det er sånn folk har spurt seg opp gjennom tida, så gjør det at vi har kommet så langt i verdenske teoresendinger som vi har. Og klart, du kan gå på en smell av og til, sånn som han karen her. Men det får vi bare tåle. Så utvidelse av brøk og forkorting av brøk, det er viktig. Og det er viktig for dere som er revisorer, dere som er logistikere og dere som er økonomer. Vi skal bruke det mye. Og la meg da bare vise et eksempel, for dette her er litt teoretisk. Og la oss ta noen konkrete eksempel som gjør at vi forstår hva vi snakker om her. For det blir veldig abstrakt og teoretisk når vi bare regner på bokstaver. Hvis vi tar et konkret eksempel. Helt side 28. Alle slår på side 28. T6. Vi skal skrive den brøken der på en litt enklere måte. 10/6.
Hva foreslår dere? Ja, vi faktoriserer, ja. Altså det vi gjør, vi nistirrer dette uttrykket her I seng. Og så ser vi at, ok, sekseren, det går opp i to. Så seks, det samme som to ganger tre. Right? Tieren, det samme som? Bra. To ganger fem. Oi, sant. To ganger fem. So what? Hva vitsen? Hva vitsen? Dette vitsen. Og en enda større vits kommer vi til å se etter hvert, og anvendelse av dette, når vi begynner faktisk å gjøre øvinger I hovedkurset vårt, som begynner om en halv uke, når vi skal spesialdesigne oppgaver relatert til alle de fagene dere skal ha. A I andre minus AB delt på 3A minus 3B. Hvis vi ser på telleren først, hva det første som slår dere? Hva som en felles faktor her? A, ja. Så start med å skrive opp bare brøkken først, for den må vi ha uansett. Og ene A-en her felles faktor, slik kan vi sette den utenfor, og en av disse. Så hva igjen står vi igjen med inni parentesen her? A minus B. Hva felles faktor her? Så flytter vi bare den utenfor. Trejern. Og hva skal stå inne her? Hva vitsen? En tredjedels A. Dette store dyret her ingenting annet enn en tredjedels A. Ja, det kan vi gjøre. Jeg har lyst å bare ta prinsippet først, litt små eksempel, og så skal vi gjøre de store eksempler I neste time når vi har øvingstime. Og hvis det mange som lurer på og synes det vanskelig med de store eksempler, så kan de ta dem på tavla så alle ser. Men jeg vil gå gjennom litt teorien nå først, med litt enkle eksempel for å få hovedprinsippet. Men de store eksempler, de skal vi ta nå I neste time, for da har vi øvingstime. Ok, da går vi på side 29, for det her 1, 6, 2. Sum av brøkka kan alle gå på side 29. Side 29 I kompendiet. Og her det veldig mange har problemer med. Så her det en hel haug med videregående studenter som ramler av, og det må vi prøve å gjøre noe med. Og her skal vi ta noen eksempel. A delt på B pluss C delt på B, det lik. Regelen ja. Eller som var svårt. A under B pluss B. Vende på C pluss. Ja, den bakerste brøkken. Nei, jeg trenger ikke snu den her nå. Jeg kan vise litt etterpå I pausa, og skal bare vise hvordan det her gjøres, så skal ni komme spesifikt til det. Det noe som feil? Ok, greit. Og nå ser vi A delt på B, C delt på B.
Vi kan lägga sammen brøkka bare i det tilfelle når kjelleren er lik. Og det ikke alle som har fått med seg fra ungdomsskolen. Kun når kjelleren er lik, så kan brøkkes legge sammen. Og her er kjelleren lik, og da skriver vi B som A pluss C. Så hvis dere vil, og det her står ikke da, så har vi helt øverst på side 29, så har vi god plass. Kan vi skrive det her, bare når kjelleren er lik, så kan brøkkes legge sammen på denne måten. Altså på denne måten så betyr det det vi har vist her. Kun når kjelleren er lik. Er det noen som vet hva kjelleren egentlig heter matematisk? Nevner, ja. Bra. Nevner. Kun når nevneren er lik, så kan brøkker summeres. Altså summering samt som plussing, om du vil da, som ungene sier, plussing. Men vi er jo litt mer sofistikert enn det, så vi bruker summering. Kan brøkker summeres som vist. Og da tenker vi på det her. Så det denne karen som er lik. Så la oss ta noe, det er på en måte teorien, så la oss ta et kort eksempel. Og det er på side 29. Det er 5/6 minus en halv pluss 3/4 er lik. Ok, nå kan jeg bare plusse 5 minus 1 pluss 3. Vi må finne fellesnevner. Hvor mange har hørt om det fra før og fra videregående? Fellesnevner. Bra. Det er de fleste. Hva gjør vi da? Bruker stirremetoden. Og vi må stirre litt og se, ser vi noe lurt her? Ser vi noe sammenhenger? 12, ja. Og hva må vi gange med her? La oss si da, at vi nå ganger med en ener her, for det er lov. Og vi ganger med en ener her, det er lov. Og vi ganger med en ener her. Det er jo ikke noe problem å gange med en ener, det er alltid lov. Men 1, det er jo samme som 2 delt på 2. Er dere enige? Og 1, det er jo samme som 6 delt på 6. Og 1, det er jo det samme som 3 delt på 3. Right? Ja, men da setter vi inn den første eneren her. Og så får vi 5, ja, jeg tror vi må skrive her. 5/6 gange, hvilken ener vil dere skyte inn? To pluss en halv. Hvilken ener vil du skyte inn? Pluss. Hvilken ener vil du skyte inn? Og da ser vi at den toeren der, den går dit. Den som er i toppetasjen, den er der. Og den som er i kjelleren, den er i kjelleren. Og da får du 5 ganger 2 blir. Og hva blir i kjelleren her, eller nevneren? Og her? 5 ganger 2 blir. Og da var det noen på første benk som spurte, hva er vitsen? Dette er blant annet vitsen. Ja, der ja. Bra. Sånn. Takk skal du ha.
Nå er kjelleren lik. Og da kan vi bruke den regelen her. Når kjelleren er lik, da er vi på en måte i mål. Da kan vi legge sammen brøkka på vanlig måte, skal jeg si. Og da setter vi det her bare som, ja, vi kan skrive det under her. En stor brøkdel, og så 12 under. Og nå er det ren summasjon. I det øyeblikket, da og bare da, fellesnevneren er lik. Og da er det 10 minus 6 pluss 9. Og hva blir det? To strekk foran og to strekk bak. Er det nødt til å ha det mellomsteget med at du tar dem med de tre solerne, eller kan du gå direkte ned på at du har en strekk med en soler? At du hopper over det leddet her? Nei, neste ledd. Hopp over det og så gå direkte ned på at du har en. Ja, det er en spør om vi kan hoppe over et mellomledd. Og svaret på det er ja, du kan hoppe over mellomledd, men jeg anbefaler i början å ta alle mellomledda, og hvis noen blir mer og mer stø, så går dere mer og mer rett på sak. Ja, men jeg føler, hadde vi fått feil på eksamen hvis vi hadde hoppet over? Nei, det har dere ikke. Dere får rett på eksamen, men hvis dere gjør en liten feil, så greier jeg å se hvordan dere har tenkt. Ja, her er det bare en liten slurvefeil. Ja, det er ikke så farlig, dere får nesten helt rett allikevel. Men hvis du går rett på sak, og ingen mellomregninger, og det feil, sorry, jeg har ikke sjans å, jeg har ikke muligheten til å være snill med dere. Er det mulig at vi kan få oppgave hvor nødvendig ikke kan bli like? Ja, vi skal prøve å ha det nå i neste time. Skal vi ta oss, ja? Ja. På prøver. Ja. Om det var feil svar, men det var ikke utlæring, så ja. Det en sier da, det er da at hvis du har gjort riktig utregning og tenkt riktig, men feil svar, så får du veldig mye poeng og nesten full pott. Så hvis du tenker riktig og gjør riktig og de riktige mellomregningene, om du kanskje har en liten feil på sluttsvaret, er ikke så veldig farlig altså. Men så er det samme som gjelder her da? Samme som gjelder her. Det er faktisk det. Men som sagt, hvis dere bare drøpper alle mellomregninger og går nesten rett på sak, da gir dere ikke med muligheten til å være snill med dere. Men da tar vi oss en pause, og så har vi oppgaveregning neste time.